Jeg vet ikke om noen av dere har sett disse filmene som heter I Met Messiah på YouTube. Er det noen som har det? Eitan Bar er jo den som leder det arbeidet i Israel med disse filmene I Met Messiah, som de har både på engelsk, det er noen på arabisk og en del på hebraisk. Og de er blitt sett av millioner av folk. Han fortalte noen av oss litt tidligere i dag at av 9 millioner som bor i Israel, så er de hebraiske filmene til I Met Messiah blitt sett 40-45 millioner ganger. Det er ganske imponerende. Og på verdensbasis så tror jeg det nærmer seg 200 millioner visninger. Eller. Så disse filmene når langt, og de gir inntrykk. Jeg har møtt Messias. Og jeg er utrolig stolt av at vi kan ha Eitan Bar, doktor Eitan Bar her, sammen med oss, som er en av de fremste messianske lederne i verden, og som står i et utrolig arbeid. Han kjenner det på kroppen. Det er ikke enkelt alltid å stå frem som en frimodig Jesus-troende jøde i Israel, men han gjør det på en glimrende måte, har et fantastisk vitnesbyrd med seg, og et godt budskap. Så ta vel imot han, Eitan Bar. Velkommen. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Thank you for the invitation to come here. Takk for innbydelsen til å komme hit. I'm not sure if you guys even saw that, but if you're a Norwegian on this stage, you get Pepsi. Ja. Jeg vet ikke om dere la merke til det, men hvis du er norsk og kommer opp her på plattformen, så får du en Pepsi. But if you're a Jew, Men hvis du er jøde, you only get water. så får du bare vann. So that's anti-Semitism, by the way. Er det antisemitisme? So my name is Eitan Bar, and I'm coming to you from Israel. Jeg heter Eitan Bar og kommer til dere fra Israel. And I was born in Tel Aviv almost 40 years ago. Jeg ble født i Tel Aviv for nesten 40 år siden. And you know, my Jewish mother always said that I can do anything I want in life, Min jødiske mor, hun sa alltid det at du kan gjøre alt du vil i livet, as long as it's a lawyer or a doctor. så lenge du blir enten advokat eller lege. But she never said what kind of a doctor. Hun sa aldri hva slags doktor. And Christian theology was not what my Jewish mother was thinking about. Og kristen teologi, det var ikke akkurat det min mor tenkte på. I think a lot of you would like to know how I became a believer in Yeshua, in Christ. Jeg er sikker på at mange av dere vil vite hvordan jeg ble en troende på Yeshua, på Kristus. And my story goes back to the age of 15, Historien min den går tilbake til da jeg var 15 år gammel, summer vacation, på en sommerferie. and my dad and my mom called me and my brothers to the living room, Min mor og min far kalte meg og brødrene mine inn i stuen. and they told us that they're getting a divorce. Sorry. They told us that they are divorcing, De fortalte oss det, at de skulle skilles. which we kind of already knew. Og det visste vi på en måte allerede. And they told me, because I'm the youngest one by far, Og de sa til meg, fordi at jeg var den aller yngste, that I'm gonna have to spend a few weeks in Canada. og at jeg var nødt til å så tilbringe noen uker i Kanada. My mom's brother, which is my uncle, was a professor in the university in Toronto. Min mors bror, som altså var min onkel, han var professor på universitetet i Toronto. So gladly I flown to Canada, and I spent a few weeks first with my uncle, Så jeg var glad og fornøyd og fløy til Kanada og tilbrakt noen uker sammen med min onkel der. and then I spent a few more weeks with some Christian friends who used to live in Israel. Og så tilbrakte jeg noen uker med noen kristne venner som en gang bodde i Israel. They were actually undercover missionaries in Israel for 10 years. De var på en måte hemmelige misjonærer i Israel. Somebody snitched on them to the government, and the government kicked them out. Men så var det noen som tystet på dem til myndighetene, og dermed så ble de sparket ut.
One of their sons was my age, En av sønnene deres var på samme alder som meg, so we became very good friends. og vi ble veldig gode venner. So I went and spent a few weeks with them. Så jeg hadde noen uker sammen med de. After about a week, Etter omtrent en ukes tid, they told me they are taking the family to something called a Christian Bible camp. så sa de det at nå skal vi hele familien reise på noe som vi kaller for en kristen bibelcamping. I had no idea what that means. Jeg hadde ingen idé om hva det betydde. And they asked me if I would like to join. Men de spurte nå om jeg ville være med. Bear in mind, I'm in Canada, in the middle of nowhere, and I'm 15 years old. Husk nå at nå var jeg i Canada, midt i et eller annet merkelig sted, og at jeg bare var 15 år gammel. So obviously I had to join them. Så det var jo klart at jeg måtte være med dem. So in the middle of nowhere to the left, Så midt i ingensteds så dro vi. I find myself with maybe 200 other people. Og der var jeg plutselig sammen med 200 andre mennesker. None of them is Israeli. Ingen av dem var israelere, None of them is Jewish. og ingen av dem var jøder. I was the only Israeli Jew there. Jeg var den eneste israelske jøden som var der. And for most of them, I was the first ever Jewish or Israeli that they've seen. Og for mange av dem så var jeg faktisk den første jødiske israeleren som de noen gang hadde sett. One of them actually touched me, En av dem, han måtte liksom ta på meg. and another one asked me, Og en annen han spurte, she said, when you all go back home from school, når dere drar hjem fra skolen, how do you know which of the donkeys is yours? så hvordan vet dere da hvilket esel som er deres? And she was not laughing. Hun lo ikke. But something happened inside my heart. Men det var noe som skjedde inni hjertet mitt. Looking back now, I can tell you exactly what it was. Og når jeg ser tilbake på det nå, så kan jeg si nøyaktig hva det var. It was what Paul told the Romans that they need to do to the Jews. Det var det som Paulus sa til romerne at de måtte gjøre overfor jødene. To provoke us to jealousy. At de måtte egge dem til nidkjærhet. And quite a few ways that Christians tried to provoke Jews. Og på mange av de måtene som de kristne forsøkte å egge jødene. Soon we'll talk on a few. Soon we will talk on a few of those. Så fatt vi snart noen av de. But the way they provoked me to jealousy Men sånn som de egget meg til nidkjærhet, was because I realized that they worship my God. det var ved at jeg innså at de tilba min Gud. So I'm coming from Israel. Så jeg kommer altså fra Israel. I'm the Jew, Jeg er jøden, and I don't really know my God. og jeg kjenner egentlig ikke min egen Gud. But those Gentiles on the other side of the world, Men disse hedningene på andre siden av jorden, they know my Bible, de kjenner min Bibel, they pray to my God, de ber til min Gud, they sing songs to him, de synger sanger til ham, and it seems like they have this kind of almost mystical relationship with him or something. og det ser ut som de har et slags sånn mystisk forhold til ham. And whatever that was, I wanted it. Men uansett hva det var, så vil jeg ha det. So I became jealous in a good way, Så jeg ble nidkjær på en god måte. and I was provoked, I guess, to jealousy. Jeg ble nidkjær og ble litt misunnelig på dem. And at 15, I gave my heart to the Lord without knowing too much of what that actually means. Så da jeg var 15, så ga jeg mitt hjerte til Herren uten å vite skikkelig hva det egentlig innebar. So that's more or less my story. Så det er mer eller mindre min historie. Today I am one of the leaders of a ministry called One for Israel. I dag er jeg en av lederne i en virksomhet som heter One for Israel. Anyone here heard about One for Israel? Er det mange som har hørt om det? Half. Okay. Halvparten omtrent. The thing about us is that we are a grassroots ministry, Det som er saken med oss, det er at vi er en grasrottjeneste. and we share the gospel with Jews from inside Israel. Og vi deler evangeliet med jøder inne i Israel. We also operate the
one and only Hebrew-speaking Bible college for Christians in Israel and actually the world. Vi driver også den eneste hebraisktalende bibelskolen i hele verden. And we also serve both Jews and Arabs as well, Og vi betjener både jøder og arabere. which can sometimes be challenging because, if you look at the news, we throw stones at each other. Og noen ganger så kan det være utfordrende, for du ser jo på nyhetene forholdet vi har mellom oss. We do a lot of small things in the ministry, Vi gjør mange småting også. anywhere from evangelism, Alt fra evangelisering, humanitarian aid with Holocaust survivors, humanitær hjelp til holocaust-overlevende. apologetics, Vi forsvarer troen. academic research, Vi driver med akademisk forskning. young adults and IDF soldiers ministry, Vi har en tjeneste over for unge voksne og for soldater i Herren. and more things. Og enda flere ting. But today, Men i dag I will talk with you about Israel anti-Semitism, and tomorrow about evangelism. så vil jeg i dag snakke om Israel og antisemittisme, og i morgen skal vi snakke om evangelisering. So today we'll start with the bad news, Så i dag skal vi starte med de dårlige nyhetene. but if you come back tomorrow, you'll get some good news. Men kommer du igjen i morgen, skal du få høre de gode nyhetene. Now, please be patient, have some patience with me. Dere må være litt tålmodige med meg. English is not my first language, Engelsk er ikke mitt første språk, and English is not your first og language. det er heller ikke deres første språk. So there is a gap, Så det finnes et gap imellom her. and I pray you can fill the gap. Yes. I think you all can agree with me that if a Christian reads the scriptures, Det er sikkert alle enige i at når en kristen leser Skriften, he soon enough will notice that the epicenter of events is mostly in the land of Israel. så vil du fort oppdage det at episenteret for begivenhetene som er beskrevet der, det er i Israel. Jerusalem is mentioned over 800 times. Jerusalem er nevnt over 800 ganger, Israel is mentioned more than 2,300 times. og Israel er nevnt mer enn 2300 ganger. Almost all of the main characters, especially in the New Testament, Så å si alle hovedpersonene, spesielt i Nytestamentet, are Israeli Jews, like me. er israelske jøder, sånn som meg. Israelski? Huh. Israelske. Think about the very first church in Jerusalem. Tenk litt på den aller første menigheten i Jerusalem. Almost exclusively Jews. Det var så å si bare jøder. So if you looked at Christianity 2,000 years ago, Så hvis du ser på kristenheten for 2000 år siden, you probably had, 99% Jews? så var det ca. 99% jøder. Compare that with Israel today. Og hvis du sammenligner da det med Israel i dag, 0.4% of the Jews in Israel believe Jesus is the Messiah. så er det 0,4% av jødene i Israel som tror at Jesus er Messias. There are quite a few historical, religious, and even political explanations for why things are the way they are. Det er masse både historiske og politiske og andre grunner til at det er blitt sånn. And whatever or however we can explain those things, Og uansett hvordan vi forklarer dette, there is a spiritual reality behind it. så er det en åndelig realitet som ligger bak. On our side, as Jews, På vår side som jøder, but also, let's call it a demonic resistance. så la oss også se på det som vi kan kalle en demonisk motstand. Let's first start with us. La oss begynne med oss. I'm going to read to you, actually, you're going to read to them from Romans 11, 25-26. And when you do that, I'm going to get you some water. Vi skal lese fra Romerne kapittel 11 og vers 25 og 26. For jeg vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om denne hemmeligheten, så dere ikke skal være kloke i egne øyne, nemlig
at forherdelse har rammet en del av Israel inntil fylden av hedningefolkene kommet inn. Og slik skal hele Israel bli frelst, som det skrevet, utfrieren skal komme fra Sion, og han skal vende ugudelighet bort fra Jakob. 25-26 was Yeah, that? yeah. Okay. So many Christians get a bit confused by all Israel will be saved. Det en del kristne som blir litt forvirret av dette uttrykket at hele Israel skal bli frelst. Some people even think that all Jews from the beginning of time are saved, Noen tror til og med det at alle jøder helt fra begynnelsen av frelst. just because they are part of Israel. Bare fordi at de en del av Israel. If that is the case, then there is no reason to evangelize anyone in Israel. Hadde det vært tilfellet, så hadde det ikke vært noen grunn til å evangelisere noen i Israel. But that will obviously contradict the gospel, Men det jo klart at det går imot evangeliet. which says that salvation belongs only to those who put their faith in Yeshua, in Jesus. Som beskriver frelsen som noe som bare angår de som setter sin tro til Jesus som Messias. Acts 4:12 says, Og i apostelgjerningene 4:12 salvation is found in no one else but for there is no other name under heaven given to mankind by which we must be saved. så står det at det heller ikke frelse i noen annen, for det ikke noe annet navn under himmelen gitt blant mennesker som vi kan bli frelst ved. So what do we do with all of Israel will be saved? Så hva gjør vi da med dette uttrykket at hele Israel skal bli frelst? Last week we celebrated Passover. Forrige uke så feiret vi påsken. When we celebrate the Exodus and say all Israel left Egypt, Når vi feirer påsken og snakker om at hele Israel dro ut fra Egypt, we don't mean that every single Jew ever lived left Egypt. så betyr ikke det at vi tror at alle jøder som noen gang har levd, dro ut fra Egypt. It's talking about something that happened in a very specific time in history. For dette handler om noe som skjedde på et helt bestemt tidspunkt i historien. In the same way, I understand Paul when he says all of Israel will be saved. Og på samme måte så forstår jeg også Paulus når han sier at hele Israel skal bli frelst. Paul is thinking of a time in the future where the nation of Israel will be saved. Paulus snakker om en gang i fremtiden når hele Israel skal bli frelst. So at the moment, it's just a small remnant, Så akkurat nå så det bare en liten del. but maybe we will witness the only time in history that a whole nation comes to believe at the same time. Men kanskje vi kommer til å få oppleve første gang i historien at en hel nasjon kommer til å tro på Jesus. Regardless of what it's going to look like, Uansett hvordan det kommer til å se ut, because we can only speculate. for vi kan jo bare spekulere på det. The question is, when is it going to happen? Spørsmålet bare når kommer det til å skje. And one hint we already know, Og vi har allerede fått ett hint. until the fullness of the Gentiles has come in. Og det inntil fylden av hedningene har kommet inn. Today, Christians number 2.4 billion worldwide. Akkurat nå så det 2,4 milliarder kristne på jorden. Within 7,163 people groups. Og det 7000 og noen folkegrupper til sammen. I don't know if this is fullness of the Gentiles, Jeg vet ikke om dette utgjør fylden av hedningene, but it sounds like we're getting there. men det ser jo ut som vi på vei dit. Second hint comes from what Jesus said over Jerusalem just before his crucifixion. Det andre hintet finner vi i det Jesus sa om Jerusalem rett før han ble korsfestet. Matthew chapter 23, verse 39, it says, "For I tell you," talking to Israel, "you will not see me again until you say, 'Blessed is he who comes in the name of the Lord.'" For han sier i Matteus 23 og vers 39, "For jeg sier dere, dere skal ikke se meg mer før dere sier, 'Velsignet være han som kommer i Herrens navn.'" So that's kind of interesting. Og det også interessant. Jesus tells Jerusalem Jesus sier til Jerusalem he's not coming back at han kommer ikke tilbake until we, Israel, will welcome him back.
før vi som Israel vil ønske han velkommen tilbake. But this goes hand in hand with what we just read in Romans chapter 11. Og dette går hånd i hånd med det vi nettopp leste i Romerne 11. Let's complicate things a bit more. La oss bare gjøre det litt grann mer komplisert. Let's add the vision of the valley of dry bones from Ezekiel 36:37. La oss tenke litt på dalen med de døde ben, som er hentet fra Ezekiel 36 og 37. If we assume it's talking about the end times or also about the end times, Hvis vi tenker at dette handler om endetiden, eller også om endetiden, then we see two stages. så ser vi to stadier. The first one is a physical gathering of dry bones into their land, Det første er en samling av de tørre bena inn i landet, which God tells Ezekiel it symbolizes the people of Israel getting back into the land of Israel. og Gud sier til Ezekiel at dette er et symbol på hvordan Gud vil samle Israel tilbake til landet. Which we can probably agree started to happen 75 years ago. Og vi regner med at dette begynte å skje da for 75 år siden. Second stage, Det andre stadiet, which is the spiritual stage, som er det åndelige stadiet, is the dry bones getting flesh on them, det er når de tørre beina får kjøtt på seg, and then they become alive. og så blir de levende. And then God explains Ezekiel that it symbolizes the spiritual awakening. Og Gud forklarer Ezekiel at dette handler om åndelig oppvåkning. So right now in Israel, that's exactly what you have. Og akkurat dette er det vi har i Israel nå. You have a lot of dry bones in the land of Israel, Det er en masse tørre bein i Israel, and those dry bones were collected to Israel, og disse tørre beina ble samlet til Israel, but they're not yet awakened spiritually. men de har enda ikke opplevd en åndelig oppvåkning. And it's my hope to see it in my days. Og mitt håp er at jeg skal få se det i min levetid. So my conclusion, Så min konklusjon if you combine Ezekiel, Romans and Matthew, er at hvis du kombinerer eller setter sammen disse skriftstedene fra Ezekiel og Romerne og Matteus, then we still don't have any idea when it's going to happen. så har vi fortsatt ingen idé om når det skal skje. But it doesn't sound too far away. Men det høres ikke ut som det er veldig langt ut i fremtiden. But it does seem obvious that the end will not come until Israel accepts Jesus. Men det ser jo ut til at enden kommer ikke før Israel tar imot Messias. And this is something that I think today, for the most part, is being avoided in the church. Og dette ser for meg ut som noe som man forsøker å unngå i menighetene. But I think it's a critical knowledge for all Christians to have. Men jeg tror at dette er en veldig viktig kunnskap som kristne trenger å ha. But let me tell you something. Men la meg si en ting. Israel accepting Christ is not going to be easy. Det at Israel skal ta imot Kristus kommer ikke til å bli enkelt. Because Israel is not like any other nation. For Israel er ikke som alle andre nasjoner. In Exodus, I Exodus, i andre Mosebok, and also much later in the book of Acts, og også mye senere i Apostlenes gjerninger, we, the Israelis, så står det om oss israelere are described as stiff-necked people. at vi er et stivnakket folk. That's Exodus to Acts, 1,500 years. Det går igjen altså fra andre Mosebok til apostelgjerningene 1500 år. That we are stiff-necked. Og det står om oss at vi er stivnakket. As an Israeli Jew myself, Som israelsk jøde selv, let me tell you, så la meg si we are still very much stiff-necked. at vi er fortsatt veldig stivnakket. We even killed our own Messiah, Vi drepte til og med vår egen Messias. and we continue to do it for 2,000 years. Og vi har fortsatt med det i 2000 år. But you know what? Men vet du hva? It's not even about Israel. Det handler ikke bare om Israel. It's actually about the God of Israel. Det handler om Israels Gud. What do I mean? Og hva mener jeg med det? You know, I grew up playing a lot of sports games on the computer. Når jeg vokste opp, så spilte jeg veldig mye sportsspill på PC-en. Especially soccer. Spesielt fotballspill. Now, as the coach, you can select the wealthiest team
Når du trener, så kan du velge deg ut det rikeste laget. with the biggest squad and the best players. Med den største spillerstallen og de beste spillerne. Maybe, like Bayern Munich or Barcelona. Kanskje Bayern München eller Barcelona. And then when you play, it's very easy to win every single game and win the championship. Og når du da spiller, så det veldig enkelt å vinne hver eneste kamp og vinne mesterskapet til slutt. But then it's not really about you as the coach. Men så det handler det ikke bare om deg som trener. It's about the budget of the team and how good the players are. Det handler om budsjettet som laget har, og hvor gode spillerne er. If you want to prove that you are the best coach in the world, Hvis du kan bevise at du er den beste treneren i verden, you need to pick the weakest team så må du velge det svakeste laget, with the smallest squad, med den minste spillerstallen, with the weakest players, og med de dårligste spillerne, which each and every one of them have a stiff neck. og alle sammen er stivnakket. And with them, win games and win the championship. Og med de skal du vinne både kampene og mesterskapet. That is what God, the greatest coach of all, is going to do with Israel. Det er det Gud, som den største trener av alle, skal gjøre med Israel. Deuteronomy 7:7. I 5. Mosebok kapittel 7 og vers 7, I'll drink some water. så står det: Ikke fordi dere var større enn alle andre folk, var det at Herren hadde dere kjær og utvalgte dere, for dere var de minste av alle folkene. Not only the fewest, but also slaves. De var ikke bare færre, men de var også slaver. But from our rejection later on of Christ, Men for senere, fordi vi forkastet Kristus, you, the Gentiles, received salvation. så var det dere som hedninger som fikk ta imot frelsen. Do you understand the logic there? Ser dere logikken her? Does it make sense to you? Virker det her fornuftig for deg? What kind of logic is that? Hva slags logikk er det her egentlig? Because we rejected Christ, you got salvation. Fordi at vi forkastet frelsen, så fikk dere frelsen. I understand the logic Jeg forstår logikken, because I'm a Jew. fordi jeg er jøde. And as a Jew, Og som jøde let me tell you, skal jeg si det en ting. if we believed and accepted Christ, Hadde vi trodd på Jesus og tatt imot han, we would never ever share him with anybody. så hadde vi aldri delt han med noen andre. And that's something God knows us. God knew that. Og det er noe som Gud vet godt. So this is probably why we're going to be the very last ones as a nation to accept him. Så dette er antagelig grunnen til at vi kommer til å være den siste nasjonen, siste folket som tar imot han. So that's the story of Israel. Så det er historien om Israel. Earlier, I told you that there is a demonic resistance or satanic resistance behind the situation as well. Tidligere så sa jeg også det at det finnes en demonisk motstand mot Israel. Now, obviously, Satan doesn't want anyone to be saved, Det er jo klart at Satan vil jo ikke at noen skal bli frelst. but he doesn't really care about you. Men han bryr seg egentlig så mye om jødene. The Jews. Anyone. Well, anyone. People. Okay. He doesn't Han bryr seg care. ikke så veldig mye om folk i det hele tatt. He's just using us, people, Han bare bruker oss in his cosmic game of chess with God. i sitt eget kosmiske sjakkspill med Gud. It is in Satan's best interest Satan er aller mest interessert i en ting, that we, the Jews, og det er at vi jøder will never ever believe in Jesus, skal aldri tro på Jesus. because he knows that when we finally do, For han vet det at når vi en gang kommer til å gjøre det, it means checkmate, game is over så for betyr him. det at han er sjakkmatt og spillet er over. So that is why I strongly believe Satan is a strong reason behind why we Jews reject Christ. Og derfor så tror jeg at også Satan er en veldig viktig årsak til at vi jøder ikke har tatt imot Kristus. But what does that practically look like? Men hvordan ser det her ut i praksis? Okay, take the name Jesus. Ta nå navnet Jesus, Go with that name anywhere you want in the world. og ta det navnet med deg hvor som helst i verden. You either have a natural connotation with the name or a positive one. Enten så har du en naturlig forbindelse med det navnet, eller
or Positive or natural? en positiv eller en naturlig forbindelse med det navnet. You know, in Islam, I islam he is a prophet. så han en profet. You go to the West, like Europe or America, maybe they don't like Christians, but they are fine with Jesus. Hvis du drar hvor som helst i Vesten, i den vestlige verden, så liker ikke folk alltid kristne, men de kan godt tolerere navnet Jesus. Many times they think he was a, you know, like a guru or something, Kan tro at han var en slags guru eller noe sånt, which was misunderstood by others. og som ble misforstått av alle andre. Take Jesus to Asia. Tar du Jesus med deg til Asia, They already believe in 300 million gods. så tror de allerede på 300 millioner guder. They wouldn't mind adding one more to the list. Så de har ikke noe problem med å legge til en til. But in Judaism, Men i judaismen there are a lot of preconceived ideas about who Jesus is. så finnes det massevis av forutinntatte meninger om hvem Jesus er. And all of them are extremely negative. Og alle sammen er ekstremt negative. Some of it has to do with our rejection of him. Noe av det har med vår forkastelse av han å gjøre. We can see that even, you know, like the Pharisees in the New Testament. Vi kan se det for eksempel på fariseerne i Nytestamentet. We also know it from historical sources, Og vi kjenner også til det fra historiske kilder. that the religious leadership back at the time of Jesus was corrupt At det religiøse lederskapet på Jesu tid var korrupt, and therefore rejected Christ, og derfor forkastet de Jesus. just like they rejected the prophets. På samme måte så de forkastet profetene. But there is another stronger maybe reason Men det finnes en enda sterkere årsak for why in the last 2000 years til at de siste 2000 årene Jews want nothing to do with Jesus. har vært sånn at jødene ikke har villet hatt noe med Jesus å gjøre. And it's not just religious Jews, it's any Jew. Og det gjelder ikke bare religiøse jøder, men det gjelder alle jøder. And that reason is anti-Semitism in the name of Christ. Og den grunnen, det er antisemittisme i Jesu navn, eller i Kristi navn. So let's talk a little bit about anti-Semitism in church history. Så la oss se litt på antisemittismen i kirkehistorien. And we'll talk about it as the cause or reason for us Jews in our rejection for 2000 years of Christ. Og nå snakker vi om det i en sammenheng hvor vi tenker på at vi i 2000 år som jøder har forkastet Jesus. There is actually a lot of examples, Det finnes massevis av eksempler, but for the sake of time, men for å spare tid, I will only go over a few examples of anti-Semitism inside church history. så skal jeg bare ta med noen få eksempler på antisemittisme i kirkehistorien. Let's start with some church fathers. La oss starte med noen av kirkefedrene. Saint Eusebius, Sankt Justinius, around 350, som levde 15. rundt 350, i år 350, he said that all the curses in the Old Testament meant only for the Jews. han sa det at alle forbannelsene i det gamle testamentet gjaldt kun for jøder. Saint Gregory of Nicaea, Og Sankt Gregorius fra Nikea, around the same time, som levde omtrent på samme tiden, he said, han sa følgende: "The Jews are a brood of vipers, haters of goodness." Jødene, det er giftslangers avkom. Saint Ambrose, Og Sankt Ambros, 380, som levde rundt 380, he said, han sa følgende: God always hated the Jews, Gud har alltid hatet jødene, and it is therefore essential that all Christians hate them too. og derfor er det viktig at også alle kristne hater dem. The Council of Nicaea Og kirkemøtet i Nikea, in 325, 325, Constantine invited the bishops from the Roman empires to come, så inviterte Konstantin alle biskopene fra Romerriket til å komme sammen. but he forbid those with Jewish background to come. Men han forbød de som hadde jødisk bakgrunn å komme. And in that council, Og i det møtet
he changed the Sabbath, the Saturday, to Sunday. så skiftet de fra å holde lørdagen til å begynne å holde søndagen. And basically removed anything Jewish from Christianity. Og de grunnleggende fjernet alt jødisk fra kristentroen. Even forbidding to have a meal with Jews. Det var til og med forbudt å spise sammen med jøder. Let's jump a bit forward, Så hopper vi et stykke fremover i tid, about 700 years later. omkring 700 år senere. We had the first crusade, Så kom de første korstogene. a mass slaughter of Jews by the crusaders, Og korsfarerne de hadde massenedslakting av jøder. which included burning of synagogues. Og de brente ned synagoger. Now, according to Ibn al-Khalsani, which was alive and documented, Og det var en historiker, Ibn al-Khalsani, Kalnisi heter han. Kalanisi. Qalanisi, Ja, Qalanisi. whatever his name was, Ja. he said this. The Jews assembled in their synagogue and the Franks burned it over their heads. Han beskrev denne situasjonen på følgende måte. Han sa at jødene var samlet i sine synagoger, og frankerne brente den ned over hodene på dem. Jumping forward again, Så hopper vi et stykke fremover igjen Inquisition and exile. til inkvisisjonene og fordrivelsene. The Inquisition took place from the 12th to the 15th centuries, Inkvisisjonen var fra 12. til 15. århundre, where Jews would be forced to convert to Christianity by means of torture, physical torture. Da ble jøder tvunget til å bli kristne ved hjelp av tortur. After a Jew would convert, Og etter at en jøde hadde omvendt seg til kristendommen, because he had to if he wants to live, fordi at han var nødt til det hvis han ville beholde livet, they would give him a new nickname, så ville ga de han et nytt kallenavn. Marano. Og det var altså navnet Marano Marano, means pig. og det betyr gris. In 1492, all Jews were kicked out of Spain. I 1492 ble alle jøder sparket ut fra Spania, Okay, this is now a sensitive issue here in Norway, I'm sure, og det her som kommer nå, det er sikkert litt sensitivt her i Norge, but we have to talk about Martin Luther a bit. men vi er nødt til å snakke om Martin Luther også. Okay, he brought a very good reformation Han, to the church, Han skapte en fantastisk god reformasjon, but I have a feeling that he had some Jewish friends he was trying to convert, men jeg har på følelsen at han måtte ha hatt noen jødiske venner som han har forsøkt å omvende. and it didn't really work out. Og det fungerte ikke så bra. Maybe they got into an argument, Kanskje de begynte å krangle. and then something happened. Og så skjedde det et eller annet med Martin Luther. So he became extremely anti-Semitic. Så han ble ekstremt antisemittisk. In 1542, he wrote a book. Og i 1542 så skrev han en bok. The name of the book is Og navnet på den boken, tittelen på den boken, On the Jews and Their Lies. det var om jødene og deres løgner. And in the book, Luther encouraged Christians to burn down synagogues and Jewish schools. Og i denne boken så oppmuntret Luther kristne til å brenne ned både synagoger og jødiske skoler. He wrote things like, their private houses must be destroyed, Og han skrev ting som at deres private hus må bli ødelagt, burn down their synagogues, brenn ned synagogene deres, and suggesting to kill Jews who are not willing to convert to Christianity. og han antydet også at man burde drepe jøder som ikke var villige til å omvende seg til kristendommen. And he explained it by saying, Og han forklarte dette ved å si følgende: we are at fault in not slaying them. vi gjør feil hvis ikke vi dreper dem. Blood labels in the last 1,000 years. Så var det blodsanklagene da, i de siste 1000 årene. Those are stories, or actually myth, Dette er historier eller myter against Jews. mot jødene. For example, For eksempel, during Passover, i påsken they would say that Jews kidnap little Christian kids and kill them and turn them into matzah balls. og det de gjorde var at de sa det at i påsken så drepte jødene kristne småbarn og gjorde de om til matzah-boller. And that is obviously a lie.
Det er jo klart at det var en løgn. because we turned them to gefilte fish. For vi vil spise gefilte fisk. Yeah, that's a joke only I can say. Og det er en veldig jødisk vits, akkurat det der. Pogroms, Så var det pogromene 19th and 20th centuries, not too long ago. i det 19. og 20. århundre. Christians would put synagogues on fire, De kristne ville kunne sette fyr på synagoger, burn down or break down Jewish stores, brenne ned butikker og ødelegge. and I find it very ironic Og det er ganske ironisk egentlig, when in the pogroms or even the crusades, Christians would burn down synagogues. at under pogromene så kunne de kristne finne på å brenne ned synagoger. You know what else do they burn? Vet du hva de ellers brente? They burn the Old Testament. De brente Det gamle testamentet. And that is very symbolic Og det er en veldig symbolisme i det. to a lot of church history, For mye av kirkehistorien. pushing out anything having to do with Judaism and with that, the Old Testament. Og skyve ut alt som har med det jødiske å gjøre, inkludert Det gamle testamentet. Moving on to the Holocaust. Så kommer vi til holocaust. In 1933, Martin Luther's wish finally came true. I 1933 så fikk Martin Luther endelig ønsket sitt oppfylt. When Adolf Hitler met with Bishop Berning, Da Adolf Hitler møtte biskop Berning, Hitler told them, så sa Hitler til ham: I am thereby doing Christianity a great service by pushing them Jews out of schools and public functions. Jeg gjør kristenheten en stor tjeneste ved å skyve alle jøder ut av skoler og andre ting, i offentlige ting. Sometimes people don't exactly understand the relationship between the Holocaust and Christianity. Noen ganger så er det mange som ikke forstår sammenhengen mellom holocaust og kristenheten. But Christian anti-Semitism is the stage for the Holocaust. Men den kristne antisemittismen er det som iscenesatte holocaust. Archbishop Robert Runzi admitted, Det er en erkebiskop som heter Runzig. Han innrømmet en ting. without the poisoning of Christian minds through the centuries, the Holocaust is unthinkable. Han sa følgende at uten at de kristnes sinn ble forgiftet så gjennom århundrene, så hadde holocaust vært utenkelig. Swiss priest Hans Kung also admitted about the Holocaust. Og så var det en sveitsisk prest som heter Hans Kung, som også innrømmet noe om holocaust. It would not have been possible without the almost 2,000 years of prehistory of Christian anti-Judaism. Han sa altså om holocaust at det ville vært umulig hvis ikke det hadde vært for nesten 2000 år med prehistorisk kristen anti-judaisme. My grandparents were actually in the Holocaust. Mine besteforeldre var faktisk i holocaust. My own family lost everything in the Holocaust. Min egen familie mistet alt under holocaust. Everything we had was taken. Alt vi eide ble tatt. And my family on both sides became really poor. Og familien min på begge sider ble faktisk veldig fattige. And then obviously they were taken to concentration camps. De havnet i konsentrasjonsleir. When the Nazi soldiers tortured my grandmother, Da nazistenes soldater torturerte min bestemor, at some point they tied her up. så kom det til et punkt hvor de bandt henne. They came with a tool and started pulling the nails out of her fingers. Og de tok en tang og begynte å dra fingerneglene hennes ut. And they told her that that's because she rejected Christ. Og de sa at det var fordi at hun hadde forkastet Kristus. During Christmas, Og i julen my grandparents, as well as any other Jews in the camp, så var det både mine besteforeldre og andre jøder i leiren. they would hear the
Nazi soldiers walking around to the churches and singing carols, Christmas carols. Og da kunne de høre hvordan nazistenes soldater gikk omkring og inn i kirken og sang julesanger. How twisted is that? Hvor sprøtt er egentlig det? But now you can see the connection Men nå kan du se sammenhengen that we as Jews do with Christianity. Med hvordan vi som jøder behandler kristen And troen. now you can understand why, Nå kan du forstå hvorfor with the re-establishment of the state of Israel 75 years ago, at da staten Israel ble etablert for 75 år siden, there were only 30 Jewish believers all over Israel. så var det bare 30 jødiske troende i hele Israel. And even if it was 300, it was still pretty much nothing. Og selv om det hadde vært 300, så hadde det vært så godt som ingenting. We automatically associate Christians with all those horrible anti-Semitic things that happened to us. Og grunnen er at vi automatisk forbinder kristentroen med alle de grusomhetene som ble begått imot oss. So whenever we have foreign missionaries coming from anywhere in the world, Så når det kommer utenlandske misjonærer fra hvor som helst i verden, we automatically label them with that. så får de automatisk den merkelappen på seg. So it's very easy for us to put any Christian that we meet in a box and ignore that message. Så derfor er det veldig lett for oss å sette enhver kristen som vi treffer i en boks, og der kan han sitte. By the way, that should not be a reason for you not to share the gospel with Jews. Men det bør ikke være en grunn til å la være å forkynne evangeliet for jødene. It's only an explanation why it's most likely not going to do a lot. Det er bare en forklaring på hvorfor du ikke vil få de helt store resultatene. But it works with a lot of us, including myself. Men det fungerer for mange av oss, inkludert meg selv. So I know you have millions of Jews here in Bergen. Så jeg regner med det er millioner av jøder her i Bergen. So go find them and share the gospel with them. Så gå og finn de og del evangeliet med de. But you know, actually, because of that terrible history, Men på grunn av denne forferdelige historien, some Christians took it to the other extreme. så var det noen kristne som tok dette her til den andre ytterligheten. Instead of trying to force us to convert, I stedet for å tvinge oss til å konvertere, they say, you know what, the Jews, they don't really need Jesus. They'll be saved somehow. så tenker de at jødene de trenger ikke Jesus. De kommer til å bli frelst en gang likevel. So basically, they have this idea that we are saved because we are Jews. Så de har den ideen at vi er frelst fordi vi er jøder. And let me tell you that as a Jew, Men jeg kan si det at som jøde, not sharing Jesus with us Jews is just as bad as anti-Semitism. så ser jeg på det å ikke dele Jesus med oss jøder er like ille som antisemittisme. But do you now, can you take a step back, look at what we talked about and understand how smart Satan is? Men kan du nå ta liksom et steg tilbake og tenke etter litt grann, og se hvor smart Satan egentlig er? He used a brilliant tactic to do everything in his power to keep us Jews from Jesus. Han har en helt utrolig taktikk for å forhindre at vi jøder skal få tak på evangeliet. So there is no doubt that he's very smart, Så det er ingen tvil om at han er smart, but I think our God is smarter. men Gud er smartere. So, you know, for the last 2,000 years, the gospel wasn't really relevant for us Jews, or at least in our mind. Så de siste 2000 årene så har ikke evangeliet vært liksom det store for oss, i hvert fall sånn som vi har tenkt. But finally, lately, Men nå, til slutt, endelig, we are starting to see Jews coming to know Yeshua, Jesus, as their Lord and Savior. så begynner vi å se jøder som ble kjent med Jesus som sin Messias. And in the last 5-7 years, we see it in numbers that nobody saw for the last almost 2,000 years. Og nå de siste 5 til 7 årene har vi sett et antall som vi aldri har sett i løpet av de siste 2000 årene. And the game changer
Og det som har gjort denne forandringen, is that now the gospel is shared with Jews by Jews. det er at nå blir evangeliet forkynt til jøder av jøder. So the gospel comes to them from people who look like them, sound like them, and in their own language. Så nå kommer evangeliet til de av folk som ser ut som dem, høres ut som dem og snakker som dem. So that's starting to sound like good news, but I told you good news is for tomorrow. Så det er begynnelsen på de gode nyhetene, men de gode nyhetene skal du få høre i morgen. So tusen takk. Thank you. Toda.